For det er liksom alle de her tingene er sånn. Ja. Noen sabotasje light sånn eller. Ok, jeg trodde det var i Medbay fordi ok, noen slått dem på igjen. Skal se på kameran i security. Ok. Kan ikke jeg liksom gjøre noe? Ok, kjedelig å se på security camera. Ok. Stopp og sabotage. Ok, de som er imposteren er veldig gode på sabotage. Hvem død? Rosa. Død, tror jeg. Shut up. Okay. Lime, safe. Yes. Yes. I mean... Self-report, no. Svart, kanskje? Black? Vet ikke. Lime? No, det er ikke med. Katt. Potet. I mean, ok, vi kan prøve, kanskje, vet ikke. Hvorfor? Jeg er ikke god i det her da, så det er ikke rart at det høres sånn veldig suspicious ut. Åh, det blir vanskelig å finne imposteren. Hvorfor? Det var en diamant. Ciao. Ciao. Among Us? Ja. Hvordan spiller jeg? Nei, hva? Du ser kanskje ta i sin video. Det er bare en spamena. Ja, bet ta i sin video at det er skakker. Bet ser kanskje. Du har bare spillet, du skal være ekspert i ansvaret. Ja. Snak, så dris. Ja, men liksom... Du må jo være rød, jeg vet ikke. Hva? Hvordan gjør emergency meeting? Ok, White, store bokstav, laska faktisk, me and yellow safe, ja, me safe, ja. Me and black white was at F already saved. None is proven this round. Okay, skip along. Me and dark green. I'm going for lime. No, I swear. Fuck my link på telefonen. Ha det.